Kjalmut! Lille lerkefugl. Rike. Krigen har kommet. Historie, folkens. Det er kjempeviktig, for det har lagt grunnlaget for hvordan vi lever den dagen i dag. Våre forfedre kjempet tøffe kamper for å få kvinnelig stemmerett, vår egen grunnlov og også bli et fritt land. Og derfor mener jeg at flere folk burde høre på Storytel og finne seg en lydbok de digger som kan fortelle hvorfor vi er her i dag. Storytel har et svært bibliotek av faktabøker og historiebøker, så du kommer aldri til å være helt utlært. Så kos deg og sjekk ut Storytel-appen, og jeg skal fortelle dere om en liten bok som jeg digger. Den heter Norges historie. Så bli med meg, så skal jeg vise dere noe fett. Mitt navn er Magan Gallery, og i dag så er jeg deres historielærer. Og vi skal starte dette her med å skru klokka 12 000 år tilbake i tid. Helt tilbake til istiden. For 12 000 år siden så var Norge dekket av tykk is. Det var kaldt. Ekstremt kaldt. Etter hvert smeltet isen sakte, men sikkert, og kysten begynte å komme frem. De første menneskene som etter hvert kom til landet levde i steinalderen. Som betyr at de brukte stein, bein og tre til redskaper og våpen for å jakte og fiske. Du ser, for 6000 år siden begynte folk å bosette seg her i Norge. Det var jordbruk, det var gårdsbruk, og det var en stor vekst av bønder. Skru vi tiden en smule fremover til 1800 før Kristus og 500 før Kristus, så kom vi til en tid som heter bronsealderen. Vi brukte bronse til våpen, redskaper og smykker. Nå, folkens, det er nå ting skjer. Det er nå vi får stor vekst. Altså, dette er en tid mange forbinder med oss nordmenn. Og da snakker jeg ikke om oljen. Jeg snakker om en tid med båter, bølger, om sex uten samtykke. Da snakker vi nemlig om vikingtida. Skip, slåssing, Thor, Odin, Chris Hemsworth. Dette er ting vi forbinder med vikingtiden. Men det var ikke bare det de var kjent for. De var kjent for å være eventyrlystne, de var nysgjerrige, og de fant kontinenter og land lenge før alle andre. Dette var vikingtiden. Vikingene var eventyrlystne sjømenn, og de bygde veldig gode skip som fraktet dem rundt i verden. Omkring år 1000 seilte en viking som het Leif Eriksson helt til kysten av Nord-Amerika. Han var den første europeeren som prøvde å slå seg ned i det ukjente landet. Men han måtte gi opp. De innfødte i området, altså jegerfolka, ville ha han ut. De ville ikke ha gjester, dessverre. Ei! Du kaster igjen! Hva er det du kaster sokker? Ei! Ei! Nesten alle vikinger og familien deres bodde på gårder. De ble dyktige bønder og fikk et samlet samfunn med lover og regler. Det var vanlig at det var en høvding som tok de største beslutningene for hvert område. De rikeste hadde råd til å eie krigere og treller, og i tillegg ble vikingene husket som å være ekstremt dyktige på slagmarken. Vikingene hadde en rå og brutal kampstrategi. Og en av de strategiene de brukte som har satt et preg i historien er Kjalmut! I 1030 møtte han sine motstandere på Stiklestad i Trøndelag. Slaget endte med at kongen ble hogd ned og drept. Alt tydet nå på at hårfagre etten hadde tapt kampen om kongsmakt i Norge. Etter det avgjørende slaget ved Stiklestad i år 1030 ble vikingenes religion byttet til kristendommen. Norge blir rammet av den forferdelige katastrofesykdommen svartedauden. Sykdommen kom fra Asia til Europa langs handelsveiene fra øst. Folk ble smittet av lopper som satt seg i pelsen til rotter. Det var to forskjellige varianter av sykdommen. Byllepest, som ca. 60-90% døde av, lungepesten som drepte nesten alle som fikk den. Det er anslått at ca. halvparten av befolkningen døde av pesten. Kirken derimot greide seg bedre enn adelen etter svartedauden. Siden mange jordeiere ga jord og land til kirken for at de skulle komme til himmelen. Erkebiskopen ble Norges mektigste mann. Biskopen samlet seg en hær og ville ta over styret i Norge. Men dette gikk galt. Han tapte slaget i 1536, og danskekongen bestemte seg for at Norge skulle bli en del av Danmark. Mot slutten av Napoleonskrigene underskrev den svenske tronfølgeren Karl Johan en avtale med Frankrikes fiender.
Siden Danmark-Norge var på Napoleons side, så var dette dårlige nyheter for danske kongen. Avtalen Karl Johan skrev under på innebært at Sverige skulle få overta styringen av Norge, hvis han hjalp til å slå Napoleon. Like etterpå angrep Karl Johan Danmark, og i januar 1814 måtte kong Fredrik den 6. Godta en fredsavtale i byen Kiel. Kiel-traktaten betydde nå at unionen med Danmark var over. Våren 1814 møttes 112 menn på Eidsvoll for å lage grunnloven. Det ble bestemt at makten skulle fordeles mellom en nasjonalforsamling, en regjering ledet av kongen og domstolene. Norge var nå fri fra Danmark, og vi fikk vår egen nasjonaldag og vår egen grunnlov. Jeg skal bare adde en liten ting her, med en liten skrift. Magan Gallery er herved kongen av Norge. Nå, mine herrer, i grevens tid, tusen takk for god handel! Kristian Fredrik ble konge av Norge, men svenskene gikk til krig sommeren 1814, og han måtte gå av som konge. Og samme høst vedtok Stortinget union med Sverige. Hei, allihopa! Men i løpet av 1800-tallet skjedde det mye med industrien i Norge. Folk flyttet til de store byene, jobbet i fabrikker, og dampmaskinene kom. Men alt var ikke stor fryd. Siden mange arbeidere måtte jobbe 10-12 timers dager 6 ganger i uken uten ferie, og i tillegg tjente kvinnene halvparten av det menn gjorde. Størst oppsikt skapte fyrstikkarbeiderstreiken i 1889, da over 300 kvinner la ned arbeidet i protest mot farlig arbeid og alt for lav lønn. Rundt 1860-årene emigrerte over 800 000 nordmenn til USA for å begynne et nytt og bedre liv der. Sett i forhold til folketall, så er Irland det eneste landet som hadde flere emigranter enn Norge. Har du sjekket familietreet ditt om du har noen familie i statene? Jeg mener, mange sier jeg er i familie med Michael B.J., Denzel Washington, Chris Brown. Apropos kjendiser og musikk, Norge fikk mange på 1800-tallet. Sjekk her. Etter 1850-årene spredde den norske nasjonalismen seg her til lands. Edvard Grieg lagde musikk inspirert av folkeviser, Asbjørnsen og Mo utgjør eventyrene om blant annet Askeladden og de tre bukkene Bruse. Og nasjonalismen i Norge spredde seg som ild i tørt gress. Henrik Ibsen ble verdenskjent på sine samfunnskritiske skuespill, og Fridtjof Nansen var den første som hadde krysset Grønland på ski. Kvinners kamp for rettigheter ble hjulpet frem av Henrik Ibsen gjennom det fantastiske skuespillet Et dukkehjem. Han mente at kvinner som ble dårlig behandlet i et ekteskap skulle få lov til å skille seg. Når begynte min ekorn? Kommer hjem! Er det min lille lerkefugl som kvitrer der ute? Et annet forbilde for kvinners rettigheter var Katti Anker Møller. Hun hadde en viktig rolle i kampen for barn som ble født utenfor ekteskap. Hun kjempet for at abort måtte bli avkriminalisert, og at kvinner burde få barnetrygd. Etter en lang kamp for kvinners rettigheter ble det endelig vedtatt i 1913 at kvinner skulle få stemme. Pikken, har du hørt om Django Reinhardt før? Nei, det tror jeg da ikke. Er de noe gode da? God? Jeg vil si fabelaktig. Ok. Er det mulig å invitere deg på en dans ute på Grand Café? Nei, Gud, det tror jeg da ikke. Hva mener du? Hva er den lyden? Krigen har kommet. April 1940 angrep Tyskland Norge. Det kom som et stort sjokk på et land som ikke hadde vært i krig siden 1814. Det norske forsvaret var ikke forberedt, selv om soldatene på Oscarsborg gjorde tydelig motstand ved å senke krigsskipet Blücher. Men på bare 2 måneder var Norge okkupert og tatt over av de tyske maktene. Kongen, Stortinget og regjeringen flyttet over til England. Selv om Norge ble relativt enkelt okkupert, så var det mange som ikke likte at Tyskland skulle styre landet i strid mot demokrati og menneskerettigheter. Så det ble dannet en motstandsbevegelse, og de kalte seg selv Hjemmefronten. I samarbeid med regjeringen i London organiserte Hjemmefronten en hemmelig militær organisasjon som fikk våpen og utstyr fra Storbritannia. Den fikk navnet Nidorg. Gunnar Sønsteby, for eksempel, ledet flere sabotasjeangrep mot tyskerne og NS.
Etter fem lange år overgav tyskerne seg uten kamp 8. mai 1945. Mange nazister og krigsforbrytere ble arrestert og stilt for retten. Flere ble skutt på Akershus festning, og i tillegg ble over 53 000 norske statsborgere dømt som landsforrædere. Krigen var over, og lysere tider lå i vente. I 1969 skjedde det noe som forandret norsk historie for alltid. Et amerikansk oljefirma fant olje i den norske delen av Nordsjøen. Men guess what? Vi ble rike. I tiden som fulgte, så ble det funnet enda mer olje og gass i Norge. Som vil si at Norge ble en av de beste landene å bo i, og en av verdens rikeste land. Folkens, jeg håper dere har koset dere i dag, og jeg har koset meg med å være deres historielærer. Har du lært noe nytt? Kommenter under hvis det er noe dere har lært som ikke dere visste fra før. Jeg har lært masse rart. Jeg visste ikke at Karl Johan var en person på ekte. Sånn er det noen ganger. Man lærer masse nye ting, og jeg er litt mindre ignorant enn det jeg var i går. Og hvis dere vil le litt ekstra, så er det en bok fra Vegard Tryggeseid, altså kanskje Norges største filosof akkurat nå. Den heter Historien om Norge. Det er litt mer på humorfronten. Den er jævlig kul. Kos dere med den. Under så er det en link på 30 dagers gratis Storytel. Den er fra meg til dere. Bruk den, utnytt den og bli smartere. Kos dere masse, folkens. God bless your soul. Dette er deres onkel. Dette er Norges onkel. Mange ganger. Vi snakkes. Når begynte... Min ekorn kommer hjem. Når begynte min ekorn å komme hjem? Kom ekorn hjem? Nei, du må si det akkurat sånn. Når begynte min ekorn kommer hjem? Når begynte min ekorn kommer hjem? I helsike! Ja. Du sa det riktig der da.